som regel når jeg lager disse videoene her, så bruker jeg for eksempel, jeg tror lei en del tid på å redigere, eller ikke redigere, men ta det på nytt, fordi jeg ikke er fornøyd med resultatet. Men i kveld, i nattåpent, så skal dere faen meg få en ueditert versjon, en ekte versjon av meg selv. Så velkommen til nattåpent, og fuck you, Endre Olsen, for at du ikke har kommet opp med et nytt tema. Hva er det som feiler deg? Nå, jeg mistet lommeboka på vei hjem fra spillejobb. Ja, ligger vel i rævo, tenker jeg. Neida, ta faen meg. Men jeg sa dere skulle få det uredigert, så da blir det uredigert. Men få opp et tema, den forbanna jævla pikk, tosk, idiot. Mus.